Okej, nu smäller det. Det ble jo et litt mindre puff da enn jeg hadde trodd, men det er veldig hyggelig å være med og markere Tine sitt nye bygg i Bergen, rett og slett fordi dette er et fremtidsrettet bygg. Dette er jo det grønne skiftet i praksis. Det er at alle beslutningstagere tenker klima og miljø når de gjør investeringer. Når dette anlegget er ferdig, skal det produsere og levere til Hordaland og til Sogn og Fjordane 44 millioner liter i form av melk og fløte og jus. Dette kommer til å bli det mest moderne og energieffektive anlegget i Norge.